Vi har tidligere sett på sannsynlighet da ved forsøk ved flere trekk og bestemt rekkefølge, og vi skal nå se på hva som skjer med sannsynligheten når det er en ubestemt rekkefølge ved flere trekk. Målet for denne videoen er derfor at du skal kunne regne ut sannsynligheten ved flere trekk og en ubestemt rekkefølge, og du skal også kunne regne ut sannsynligheten her da, med både med og uten tilbakelegging. I forrige video så vi på sannsynligheten ved flere hendelser i en bestemt rekkefølge. For eksempel at vi først skulle trekke et rødt kort, og så på andre trekk et sort kort. Men hvordan blir det om vi skal regne sannsynligheten for å trekke et rødt kort og et sort kort fra en kortstokk uten at rekkefølgen på det har noe betydning? Eller hva om vi kaster en terning to ganger og skal få en og to, men at rekkefølgen her ikke spiller noen rolle? Det er det vi skal se videre på nå. Og vi starter da med et terningkast. Hva er sannsynligheten for å få 1 og 2 på terningkast når rekkefølgen ikke spiller noen rolle? Hvis ikke rekkefølgen spiller noen rolle, så er det to mulige utfall her. Fordi vi kan få 1 på første kastet, og så kan vi få 2 på andre kastet. Eller vi kan få 2 på første kastet, og så 1 på andre kastet. Og da starter vi med å regne ut sannsynligheten for de to utfallene hver for seg. Sannsynligheten for å få først 1 og så 2 regner vi ut slik. Fordi sannsynligheten for å få 1 er 1 sjettedel, og så sannsynligheten for å få 2 er også 1 sjettedel. Og da blir det 1 sjettedel multiplisert med 1 sjettedel ettersom det er da 2 kast, og dette blir da 1 36-del. Og så regner vi ut da sannsynligheten for det andre utfallet, altså at vi kaster 2 først og så 1 på andre kastet, og da får vi akkurat den samme sannsynligheten, ettersom det også her er 1 sjettedel sannsynlighet for 2 på første kastet, og så 1 sjettedel for 1 på det andre kastet, og så 1 36-del. Når du da har regnet ut dette, så skal vi legge de to utfallene sammen. Og løsningen på dette er at vi må addere de to brøkene. Vi setter opp slik. Sannsynligheten for 1 og 2, da ikke spesifisert hvilken rekkefølge de skal i, er lik da sannsynligheten for først 1 og så 2, pluss sannsynligheten for først 2 og så 1. Da blir det slik, sannsynligheten for 1 og 2 er 1 36-del pluss 1 36-del. Det blir da 2 36-deler, og forkorter vi den, får vi 1 18-del. Og det er sannsynligheten for da å få 1 og 2 på to terningkast. Videre så kan vi se på et eksempel med trekning av kort. Hva er sannsynligheten for å trekke et rødt kort og et sort kort? Og her kan vi også se at rekkefølgen ikke spiller noen rolle, for vi skal uansett bare trekke et rødt og et sort. Hvis rekkefølgen ikke spiller noen rolle, er det da to mulige utfall. Vi kan trekke rødt først og så sort, eller vi kan trekke sort først og så rødt. Her forkorter vi da rød med R og sort da med S. Og vi starter med å finne sannsynligheten for de to utfallene hver for seg. Så vi starter da med først rødt og så sort. Sannsynligheten for det er jo at det er 26 røde kort i kortstokken når du starter, og 52 kort totalt. Så dette er jo da ditt første trekk, hvis du da skal ha sannsynligheten for rød. Videre så skal du ha dette multiplisert med sannsynligheten for sort, og da får vi fortsatt 26 her oppe, ettersom det er fortsatt 26 sorte kort i kortstokken. Men nå er det bare 51 kort igjen, ettersom dette er uten tilbakelegging. Regner vi ut dette, så får vi 676.652 deler, og her kunne du forkorta, men her velger jeg å forkorta helt til slutt. Videre så kunne du regne ut sannsynligheten for først sort og så rød, og da vil du se at du får akkurat den samme sannsynligheten der. Når du har disse to, da sannsynligheten for utfallene hver for seg, må du addere de sammen slik vi gjorde med terningkasten i stad. Da får vi sannsynligheten for rød og sort, er lik da sannsynligheten for først rød, så sort,
pluss sannsynligheten for først sort og så rød. Da setter vi det opp slik. Sannsynligheten for rød og sort er lik 676 2652 deler pluss 676 2652 deler. Da får vi 1352 2652 deler, og det kan du forkorte ned til 2651 deler. Så hovedprinsippet her er jo at vi har to mulige måter å få rød og sort på når rekkefølgen på de ikke har noe å si. Da må vi finne sannsynligheten for de hver for seg først. Og siden det to mulige veier til samme resultat, altså et rødt og et sort kort, så må vi legge sannsynligheten av de sammen, for så å få sannsynligheten for å få de i det hele tatt i en hvilken som helst rekkefølge som er mulig. Nå skal vi se på et eksempel til, trekking av kort med tilbakelegging, og det blir nesten akkurat sånn som vi hadde nå, bare at her skal vi da med tilbakelegging. Så hva er sannsynligheten for å trekke et rødt kort og så et sort kort med tilbakelegging? Jo, her har vi også da to mulige utfall. Vi kan først få rød og så sort, eller sort først og så rød. Og her forkorter vi også R med rød og S for sort. Så vi starter med å regne sannsynligheten for de to utfallene hver for seg slik vi gjorde i stad. Sannsynligheten først rød og så sort. Da får vi også her at det er 26 røde kort i starten, og så 52 kort totalt. 26 sorte kort, men også her 52 totalt, fordi at vi har lagt tilbake det kortet vi trakk her. Da får vi denne brøken som svaret, og den kan vi også forkorte da til 1/4. Så du kan enten vente med å forkorte helt til slutten her nede, eller du kan forkorte det med en gang. Noen ganger kan det være hensiktsmessig bare forkorte med en gang, så slipper du ha så mange utregninger og mye tall å skrive bortover her senere. Så skal vi regne ut sannsynligheten for først sort og så rød, og den blir akkurat den samme. Også forkortet ned til 1/4. Nå må de to utfallene legges sammen, og løsningen er da å addere de to brøkene. Sannsynligheten for rød og sort er lik da sannsynligheten først rød så sort pluss sannsynligheten først sort og så rød. Da får vi sannsynligheten rød og sort er lik 1/4 pluss 1/4 er lik 2/4, som kan forkortes til 1/2. Så hovedtingen igjen. Når du har ulike måter du kan oppgi da det du ønsker, altså et rødt kort og et sort kort, så må du regne ut sannsynligheten for disse hver for seg, sånn som vi gjør her nede. Og når du har regnet ut de hver for seg, så må du addere de sammen. Da vil du få sannsynligheten for å få da det du ønsker i en hvilken som helst rekkefølge. Nå en oppgave til øvelse. Hva er sannsynligheten for å trekke et bildekort og et S hvis rekkefølgen ikke spiller noen rolle? Hva er sannsynligheten for å trekke et bildekort og så trekke et bildekort til? Også da uten at rekkefølgen spiller noen rolle. Lykke til i videre arbeid med sannsynlighet!